pris. Vi har en minstepris på 400 kroner. Og så har vi også satt alternativene 700 og 1000 kroner for de som ønsker å gi mer. Det gir ingen nødvendigvis bedre plassering i salen, men kanskje litt bedre samvittighet. Og litt mer penger i kassa. Og litt mer penger i kassa. Og det skal sies også, Alexander, at det vil være slike veldedighetskonserter, ikke bare her i Oslo, det vil være i masse norske byer utover i hele neste uke og... Ja, altså det vi ser nå er at det er en massiv kulturmobilisering i hele Norge. Vi får henvendelser fra Tromsø, Ålesund, Stavanger, Bergen, Trondheim, absolutt alle byer i Norge har sine lokale arrangementer, hvor det er ildsjeler som trår til og sier at vi ønsker også å mobilisere våre artister, våre kulturelle aktører, under denne paraplyen som heter Dugnad for Haiti. Og det er helt fantastisk. Det kommer til å være, ja, vi har ikke helt oversikten enda, men det blir ganske mange konserter rundt omkring. Også i Oslo blir det flere evenemanger, og neste søndag skal vi også ha en konsert på Rockefeller med de artistene som ikke kunne denne gangen. De får sjansen igjen. De får sjansen igjen, og det kommer også til å bli en fantastisk konsert. Vi jobber intenst nå med å boke den parallelt med dette arrangementet. Det skjer det veldig mye på en gang. Men det skjer jo mye mellom artistene også, har jeg hørt rykter om. Det ryktes at noen sitter og skriver originale låter til disse konsertene, til konserten i operan. At det er konstellasjoner av artister sammen som vi knapt har sett før. Det vi kommer til å se på søndag er artister som vi aldri har sett gjøre noe sammen før. Stå på scenen og spille sammen. Flere spennende konstellasjoner. Vi prøver også å få en låt, sånn som man gjorde etter tsunamien. Men det jobbes intenst, men tiden er kort, så jeg vet ikke om vi får noe ferdig til sammen. Det er ingen konstellasjon her, Morten, jo, mellom Ole, deg og Elisabeth. Ole Paus, nei, det er Ole Paus, og Morten Harket synger Take On Me. Det er, men du skal det synge. Det må han gjøre alene. Ja. Morten, du klarer ikke det lenger, da. Hva blir ditt bidrag på søndag? Det er hans tur, synes jeg. Mitt bidrag på søndag? Ja, men hva er... Skal du synge? Ja, hva jeg skal synge, det er jeg ikke helt sikker på enda. Men jeg lover å bestemme meg før jeg går på scenen. Du skal ikke synge med noen? Ikke som jeg vet enda. Nei, men dette har skjedd fort. Det er, så det er på full gang. Det blir spennende å se. Ja. Elisabeth, du har planen klar. Du er jo flink, ikke? Jeg tenkte kanskje at jeg skulle synge et vakkert dikt, gammel svensk fra 1800-tallet, som heter Her er Guragatan vare, vi får jo holde håpet oppe, synes jeg. Her er Gudagodt tatt vare. Ja. Og så vil jeg da oppfordre folk til å tenke på å bli planfaddere, SOS Barnbyfaddere for Haiti. For det tror jeg kan være ganske ideelt nå. At man melder seg. Her er Gudagodt tatt vare. Gudagodt tatt vare. Gudagodt tatt vare. O, var livet dere sjø. Yes. Men ikke på Haiti akkurat nå. Her er det kontakt, altså. Ja. Skjønner du? Vi kan ikke annet, Alexander og Elisabeth og Morten, enn å takke dere for at dere gjør dette. Vi takker alle som er med og bidrar. Ja, dette er et enormt løft. Det er tusenvis av mennesker involvert, og alle ønsker å bidra. Og på den måten så kan du si at det er på en måte, jo, man bidrar med nødhjelp, men det er også nødhjelp til våre stakkars sjeler som ønsker å vise et engasjement. Så det er jo nesten like mye egoistisk at man... får jo nå muligheten til å føle at man faktisk gjør noe. Det er en helt naturlig respons, og vi håper jo at det vi gjør det, være med og gjøre det tilgjengelig for folk også til å bidra, til å være med i det hele tatt. For altså, den responsen som deres, som har sittet i komiteen, den tror jeg ikke er spesiell for artistlivet i det hele tatt, og det har jo vist seg. Du sier jo det, alle lag har det vært samme respons, og det gjelder helt sikkert utover våre grenser. Det er utrolig viktig at vi som folk reagerer. De representerer jo bare en bølge av engasjement som pågår nå. Jo, så hvis jeg får lov til å komme med en oppfordring til alle som sitter der veldig hjemme, fort. Gjør det dere kan. Se på hvilke evner dere har, hvilke ressurser dere har, og se hvordan dere kan bidra. Det føles veldig godt. Takk for at dere kom til oss. God helg til dere i alle fall. Vi er tilbake mandag morgen 6:55, og skal ikke utelukke at det blir et og annet om den store konserten på søndag da også. Ha en god helg alle sammen.